Vi er mye bedre enn Erik og Chris. Vi burde lage vår egen plate. Hvor er det gull og de grønne skoene dere prater om, da? Det er jo ikke noe gull her. Jeg har ikke sett noe gull. Tullinger, ass. De er mad verdt. Og så tror dere de er så jævlig deilige også. Ja, jeg vet. Det er skikkelig potetisk. Med første vers så tar jeg med inn i vår verden. Flust med cash er vi som er i medvind. Videre synger vi om de temaene du bryr deg om, som styrer deg videre som en fy faen så syk flow. Så følger fete line som litt så blir det god deal. Men hvor ville storstilte ordspill med stor stil. Halvveis i vers 1, hittil mer enn godkjent. Og hvor fett når vi legger endingene to sted. Og innimellom linjene så finner vi de rimene